Bevegelsen vår båret fram av følelser. Følelser som kan sammenfattes i ett ord. Empati. Det et fremmed ord, men vi har etter hvert lært oss hva det betyr. Empati med de utstøtte. Empati med de fattige. Empati med dem som lider i nød. Kjære landsmøte, de ordene her ble sagt av Reiulf Steen 22. juli 2012. Hans aller siste tale. Samme dag, bare ett år tidligere, så var det blant annet empati, men også mangfold og fellesskap, som var grunnene til at en mann, en terrorist, tok til våpenene og tok livet av alt for mange uskyldige mennesker. I regjeringskvartalet og på Utøya. Etter 22. juli, etter alle rosetogene rundt om i hele landet, etter alt det vonde, så valgte rekordmange ungdom å engasjere seg. Ungdomspartiene vokste. AUF voks. Fordi ungdom begynte å tro på politikk. Ungdom følte på et kall. Ungdom følte på et ansvar. Når vi nå diskuterer hvordan vi skal vinne valget, så må vi også diskutere hvorfor vi mister unge velgere. Og hvordan vi igjen skal appellere til ungdommer. Ja, da må vi også se tilbake på det Reiulf Steen kalt for empati. For det verste vi kan gjøre, og som vi dessverre ofte gjør, det er å redusere ord som empati, fellesskap og solidaritet til kun festtaler og nostalgi. Kjære landsmøte, for Reiulf Steen og alle de andre som gikk foran oss, som vi siterer i våre innlegg, så tørre å påstå at for dem så var våre grunnleggende verdier ikke bare retoriske virkemidler. Det var historie, mening og handling. Det var idealisme, troen på politikk og på fremtiden. Så uansett om det gjelder empati med mennesker på flukt, empati med kommende generasjoner, empati med jordkloden vår, så vil ikke ungdom ha store ord hvis ikke følger med stor handling. Fordi blant idealisterne så finner vi ungdommene. Og mister vi idealismen, ja så mister vi også ungdommen. Landsmøte, når 40 000 barn og ungdommer streiker for vår felles fremtid, og svarer vår sin klapp på skulderen, uten å følge med politikk som funker, når 69 millioner mennesker i verden på flukt, og vi ser at vi skal hjelpe så mange som mulig på den ene siden, men samtidig innføre subsidiær beskyttelse. Når 80% av befolkningen vil ha et atomvåpenforbud, og svaret vårt at vi enige i en atomvåpenfri verden, men samtidig stemmer mot på Stortinget, ja, så det tomme ord og ikke handling. Hvis vi skal klare å vinne både i år, men også i fremtiden, så må vi vinne dagens ungdommer, morgendagens voksne. Og det gjør vi ved igjen å fylle våre grunnleggende sosialdemokratiske verdier som empati med handling. Tusen hjertelig takk.